pannekaka. Det var en gang en kone som hadde 7 sultne barn, og dem stekte hun pannekake til. Kua hadde nettopp fått kalv, og den første melka den melket hadde hun brukt til å lage pannekake av. Så det var en råmelkskake som lå i panna og este så tykk og god at det var en lyst å se på den. Og barna sto omkring, og gamlefar satt og så på. «Åh, la meg få litt pannekake, mor mi. Jeg er så sulten», sa det ene barnet. «Åh, kjære deg», sa det andre. «Åh, kjære vene deg», sa det tredje. «Åh, kjære vene, snille deg», sa det fjerde. «Åh, kjære vakre vene, snille deg», sa det femte. «Åh, kjære vakre vene, gode, snille deg», sa det sjette. «Åh, kjære vakre vene, gode, snille, søte deg», sa det syvende. Og sånn ba de om pannekake, alle sammen, den ene vakrere enn den andre, for de var så sultne og så snille. «Ja, barna mine, begynn å være til en vender seg», sa hun. Men det var ikke det hun skulle ha sagt, det var farlig det. «Til jeg forventen», skulle hun ha sagt. «Dere skal få pannekake, alle sammen», sa hun. «Se bare hvor tykk og fornøyd den ligger der.» Da pannekaka hørte det, ble den redd, og rett som det var, spratt den opp og vendte seg selv i panna. Da den hadde stekt seg på den andre siden også, hoppet den opp igjen, ned på gulvet, og trillet ut gjennom døra som et hjul, ned trappa og bort etter veien. «Hei da!» Kjæringa etter, med panna i den ene hånda og sleiva i den andre, det forteste hun kunne. Barna etter henne igjen, og gamlefaren kom hinken etter til slutt. «Hei, vil du bie? Knip den! Ta den! Hei da!» skrek til munnen på hverandre, og skulle ta den på spranget og fange den igjen. Men pannekaka trillet og trillet, og rett som det var den så langt unna at de ikke kunne se den, for pannekaka var flinkere til beins enn alle sammen. Da den hadde trillet en stund, møtte den en mann. «God dag, pannekake», sa mannen. «Gud signe, mann Brann», sa pannekaka. «Kjære mi pannekake, trill ikke så fort. Bil ut og la meg få ete deg», sa mannen. «Når jeg har gått fra kone, krone, gamle faren og 7 skrikebarn, så kan jeg vel gå fra deg også, mann Brann», sa pannekaka, og trillet til en møtte en høne. «God dag, pannekake», sa høna. «God dag, høne, pøne», sa pannekaka. «Og kjære med pannekake, trill ikke så fort, bi litt og la meg få ete deg», sa høna. «Når jeg har gått fra kone, krone, gamle faren, 7 skrikebarn og mann, Brann, så kan jeg vel gå fra deg, høne, pøne», sa pannekaka, og trillet som et hjul bort etter veien. Så møtte den en hane. «God dag, pannekake», sa han. «God dag, hane, pane», sa pannekaka. «Kjære min pannekake, trill ikke så fort, bil ut og la meg få ete deg», sa han. «Når jeg har gått fra kone, krone, gamlefaren, 7 skrikebarn, fra mann, Brann, fra høne, pøne, så kan jeg vel gå fra deg, hane, pane», sa pannekaka, og la til å trille det forteste den orket. Da han hadde trillet en lang stund, så møtte den en ann. «God dag, pannekake», sa Anna. «God dag, Anne Vanne», sa pannekaka. «Kjære min pannekake, trill ikke så fort, bil ut og la meg ete deg», sa Anna. «Når jeg har gått fra kone, krone, gamlefaren, 7 skrikebarn, fra mann, Brann, høne, pøne og hane, pane, så kan jeg vel gå fra deg, Anne Vanne», sa pannekaka, og tok til å trille og trille det forteste den orket. Da han hadde trillet en lang, lang stund, møtte den en gås. «God dag, pannekake», sa gåsa. «God dag, gåse, våse», sa pannekaka. «Kjære min pannekake, trill ikke så fort, men bi litt og la meg få ete deg», sa gåsa. «Når jeg har gått fra kone, krone, gamlefaren, 7 skrikebarn, fra mann, Brann, høne, pøne, hane, pane og fra Anne Vanne, så kan jeg vel gå fra deg, gåse, våse», sa pannekaka, og trillet av sted igjen.
Da han hadde trillet en lang, lang stund, så møtte den en gasse. «God dag, pannekake», sa gassen. «God dag, gasse, vasse», sa pannekaka. «Kjære med pannekake, trill ikke så fort. Be litt og la meg få ete deg», sa gassen. «Når jeg har gått fra kone, krone, gamle faren, sju skrikebarn, fra mann, brann, høne, pøne, hane, pane, anne, vanne, og fra gåsevåse, så kan jeg vel gå fra deg, gasse, vasse», sa pannekaka, og tok på å trille og trille det forteste den orket. Da den hadde trillet en lang, lang stund, så møtte den en gris. «God dag, pannekake», sa grisen. «God dag, gylte grisesylte», sa pannekaka, og til å trille og trille det forteste den orket. Nei, bi litt da», sa grisen. «Du trenger ikke å bråfly sånn. Vi to kan gå i mak og slå følge over skogen. Det skal ikke være riktig trygt over deg, sånn.» Dette syntes pannekaka det kunne være noe i, og så gjorde de så. Men da det hadde gått en stund, kom de til en bekk. Grisen fløt på flesket, han. Det var ingen sak for den. Men pannekaka kunne ikke komme over. «Sett deg opp på trynet mitt, du», sa grisen, «så skal jeg frakte deg over.» Pannekaka gjorde så. Sa grisen og tok pannekaka i en jafs. Og da pannekaka ikke kom lenger, ikke regla lenger heller.